Verdens helseorganisasjon deler voldsbegrepet inn i fire. Fysisk vold, psykisk vold, seksuelle overgrep og omsorgssvikt. En av 20 barn er utsatt for alvorlig fysisk vold. Et av 5 barn er utsatt for mindre alvorlig fysisk vold før fylte 18 år. I Norge deler vi begrepet fysisk vold inn i 2 deler. Mindre alvorlig fysisk vold og alvorlig fysisk vold. Mindre alvorlig fysisk vold, det er type slag, lugging, klyping, risting, ørefik. Eksempler på alvorlig fysisk vold kan være slag, spark, juling eller bruk av våpen eller gjenstander for å skade barnet. Vi vet at noen barn riktignok kan oppleve lugging eller slag med flat hånd som dramatisk. Men skillet mellom disse 2 er satt ved potensialet for fysisk skade. Enkelte voksne bruker fysisk avstraffelse som en del av barneoppdragelsen. Dette er også definert som vold. Et av 5 barn er utsatt for psykisk vold fra foreldre eller foresatte. Psykisk vold, det er å gjentatte ganger bli gjort narr av, ydmyket, ignorert, skremt, truet, eller at man får sårende kritikk. Eksempler kan være at en voksen kaller barnet sitt for en drittunge flere ganger, du får ikke til noe, eller at man for eksempel blir låst inne på rommet. Det å skade eller ta liv av kjæledyr for å straffe barnet er også definert som psykisk vold. Et av 20 barn utsettes for seksuelle overgrep fra en voksen. Et av 5 barn utsettes for seksuelle krenkelser fra jevnaldrende. Det å bli utsatt for seksuelle overgrep er også definert som vold. Det er vanlig å skille mellom 3 kategorier av seksuelle overgrep, en inndeling også straffeloven har. Den ene er seksuelt krenkende atferd. Nummer 2 er seksuell handling, og den siste er seksuell omgang. Et eksempel på seksuell krenkende atferd kan være kikking eller blotting eller vising av pornografi overfor barnet. Eksempler på seksuelle handlinger er beføling av bryster og eller kjønnsorgan. Eksempler på seksuell omgang, det er samleie eller samleielignende handlinger. Det kan være seg slikking eller suging av kjønnsorgan. Omsorgssvikt er fravær av handlinger som skulle vært gjort. Det er når barn ikke får den omsorgen som de har behov for. Det skilles gjerne mellom den fysiske og den emosjonelle omsorgssvikten. Fysisk omsorgssvikt, der barn over tid går sultne, de går med skitne klær eller er skitne i huden, med infeksjoner eller sår som ikke blir behandlet, og mangelfullt eller usunt kosthold. Emosjonell omsorgssvikt er hvor barn over tid opplever at noen ikke er glad i dem, ikke viser dem interesse, varme eller støtte. Emosjonell omsorgssvikt forekommer hyppigere enn den fysiske omsorgssvikten i Norge. Når barn blir eksponert for vold i nære relasjoner, for eksempel når omsorgspersonen utøver fysisk eller psykisk vold mot den andre i parforholdet. Det er vanligere at det utøves psykisk vold enn fysisk vold. Andre eksempler kan være at barnet ser at omsorgspersoner slår søsken eller et kjæledyr. Vi vet at det å være vitne til vold skader barnet minst like mye som å være direkte utsatt selv. De som utsettes for vold frykter ofte at volden skal gjenta seg og gjør det de kan for å unngå ny vold. Hverdagen for den som utsettes for vold preges derfor ofte av forsøk på å finne gode strategier for å unngå at volden gjentar seg. Det kan føles som at volden ligger i luften og at man kjenner det på kroppen at volden skal skje. De ulike voldsformene glir ofte over i hverandre.
Utsatte barn opplever ofte flere typer vold, enten det er samtidig eller på forskjellige tidspunkter i oppveksten. FNs barnekonvensjon sier tydelig at alle barn skal beskyttes mot enhver form for vold. Det er straffbart å utøve vold, og det er straffbart å unnlate å gripe inn for å stoppe volden.